Vi I NTI vi leverer rådgivning om framtidens arbeidsformer og komplette løsninger for dere som designer, skaper, bygger og produserer. Alle våre kunder jobber også I prosjekt, hvor det viktig å anvende god praksis I prosjektledelse for å lykkes. NTI Prosjektskolen et opplæringsprogram I praktisk prosjektledelse og en introduksjon til gode BIM-løsninger. Målgruppen prosjektledere, prosjekteiere, prosjekteringsledere, byggeledere, deltakere I styringsgrupper og sentrale prosjektmedarbeidere. NTI Prosjektskolen gir kunnskap og ferdigheter til å gjennomføre dine prosjekter på en best mulig måte. Prosjektskolen inneholder kursmoduler I prosjektledelse. Prosjektledelse, oversikt og innsikt, prosjektplanlegging, prosjektgjennomføring, prosjektorganisering, prosjektmodell. Brukervennlige BIM-løsninger som BIM-Sync for prosjektsamhandling og Synkro for 4D-planlegging, både som egne kursmoduler og med eksempler integrert I prosjektledelsesmodulene. Kunnskap, ferdigheter og verktøy som gir bedre prosjekt og trygghet og mot til å lykkes med prosjekter. Lykke til med kurset!